Pizza? Science time pizza? Hallo. Tore, jeg fikk opp det igjen på banen, så ordentlig ut da, så det var, var lovende det. Det blir morsomt å se hva vi klarer å utføre det. Det har gått veldig fort denne sesongen her, og det har vært et eventyr å være med på, så det utrolig gøy å kunne spille fotball akkurat nå. Thank you.
Nei! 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 Hele feltet er vi med! Hele feltet er vi med! Kom igjen, fula! Det er tredje gangen her enn sist. Hæ? Altså. Det er tredje gangen! Det er tredje gangen! Det er tredje gangen! Det er tredje gangen! Nei!